Vi skal oppholde oss i London litt til, vi. Duoen The Monroes, herrene Lage Fossheim og Eivind Rølles, har tatt et nytt lite skritt i retning internasjonalt gjennombrudd for å gjøre norsk pop kjent i utlandet. Ja, det må man jo kunne si etter at de hadde en stor konsert i London i går, som ble overført via sitt satellitt til store deler av Europa. When mad had you grown up? Well, it's the same old lies they tell us now. They're never gonna stop. 'Cause economy rule at the number 10. No one's gonna win this game. And I can hear the sound of marching men. I know it's gonna happen again. En sånn stor konsert som dere har gjort, har det vært en større utfordring enn det dere har gjort tidligere? Altså, det skummelt å være direkte på TV. Så du har det skummelt nå, du, altså? Forferdelig. Vi har gjort større konserter, vet du, i Norge. Det er mye større konserter, men det er det der lille med TV, altså. Jeg var litt uheldig med lyden i går, men det kan ta med seg. Når dere nå har fått verdenskontrakt, eller nå og nå, det er en stund siden, dere jobber jo veldig hardt for liksom å vinne markedet, gjør dere ikke det? Er det mest jobb, eller er det mest moro? Ja, det er mest begge deler, faktisk. Det er greit svar. Ja, det er veldig mye jobb, det er veldig mye moro. Det å kunne drive med det man synes er mest moro i hele verden på heltid, er jo veldig moro. Og så kan vi drive med det sammen. Ja. Det er to om det. Det er to. Smaker det? Ja, det er det. Det er fryktelig mye jobb også, opp til 15, 16, 17 timer i døgnet, kanskje, når du står på som verst. Blir det tid til noe privatliv, da? Innemellom. Ja. Jeg leste i blad at du har gifta deg. Ja, jeg leste det også, så jeg håper spent på å treffe den utvalgte. Du har ikke møtt henne enda? Jeg har ikke møtt henne enda. Er det for å føle seg? Bare kontakt meg, snarest. For å føle en sånn gammel tradisjon? Ja. Men dere kan jo ikke... Eller kan dere drive med The Monroes for alltid, eller hva slags ambisjoner har for eksempel du, Eivind? Fortell oss hva sannheten, Eivind. Hva vil du med livet ditt? Jeg er faktisk en av de som ikke vet hva jeg skal gjøre når jeg blir stor. Dette er sant, altså. Jeg vet ikke. Når du blir stor? Ja, men jeg har jo interesser innen kunst og antikviteter, for eksempel. Som jeg holder like hele tiden, men det er jo musikk jeg helst vil drive med, da. Vi har jo hatt besøk av Al Corley her, tidligere Dynasty Steven, som da var skuespiller og vil bli popstjerne, eller er popstjerne. Og jeg hører rykter om at du vil gå motsatt vei, Lager, bli skuespiller. Altså, egentlig skulle jeg vært det for lenge siden, men så har jeg en søster skuespiller. Søstra mi, det er det eneste jeg hører hele dagen. Og i stedet for å være lillebror, så fant jeg mikrofonen også. Ja. Å synge med en. Etter hvert så får vi se. Ja, tror du det blir noe av å få se dere sammen på en scene? Ja. Down Lincoln, for å si det til dem som ikke vet hvem søstra de er. Det tror jeg. Skal du delta med familien din også? Nei, jeg har en søster også, men hun går en helt annen vei. Hun er gravid. Ja, dere går svangre med noe i alle fall, ja. Det er sikkert. Er dere glad i sport? Hestesport, for eksempel? Ja, hester er veldig fine dyr, så de ikke tramper på oss. Jeg er redd for hester. Men... Vi har et lite hesteinnslag, er vi, for å more dere, håper vi. Godt. This is Caraway now. Coming to the trout hatchery at a first birdie. Oh, and it's going to be a wet one.
Yes, in she goes. What a somersault. Og der må vi si takk til dere som kom direkte fra direkten i London direkte til direkten her hjemme i Norge. Ja, da får vel jeg si direkte til dere. Lykke til videre da. Takk i like måte. Og der er vi kommet til veis ende.